Ja, hei. I dag er vi så heldige at vi har to lørdagsgjester. Og det er ikke hvem som helst heller, men det er det nummer én og nummer to på World Sailings ranking i ILCA 6 og ILCA 7. Line er nummer én i ILCA 6-klassen, og Herman nummer to i ILCA 7. Men vi begynner med Herman, for du har nettopp kommet hjem fra VM i Barcelona, og det ble en syvendeplass. Kanskje er vi veldig bortskjemte og hadde store forventninger etter bronse i OL, men et VM er nesten enda vanskeligere å hevde seg, for det er så mange båter med. Hvor fornøyd var du selv med regattaen? Jo, jeg var ganske fornøyd med regattaen. Det var at jeg seilte ikke så mye fra OL og frem mot VM. Men samtidig så på en måte når jeg først var der og jeg kjente at jeg hadde jo muligheten å få noen bedre resultater i noen av seilasene, hadde jeg gjort noen bedre valg, så hadde det blitt litt bedre. Så er det selvfølgelig, kunne jeg ønsket et enda litt bedre resultat. Men egentlig er jeg ganske fornøyd. Ja. Hvordan mentalt var du etter OL? Litt utladet kanskje, og trengte litt å holde på med litt andre ting? Ja, helt klart. Det var godt å ikke seile en liten periode etterpå. Det er jo veldig intenst frem mot OL, og spesielt når OL ble utsatt med et år, så ble det enda et år til med full trening. Så ja, det var godt med en pause. Ja. Line, du ble nummer fire i Europamesterskapet. Kanskje litt ergerlig å komme akkurat på den fjerdeplassen, men du seilte jo likevel veldig bra, og resultatet av det var at du nå ligger på topp av verdensrankingen i din klasse. Det er jo ganske imponerende. Ja, absolutt. Det var jo mye samme følelsen som Herman snakker om, med det her at det var en ganske lang pause ut av båten før EM. Og så kommer man dit, jo, er jo god nok til å ligge på toppen av verdensrankingen, så da er man jo god nok til å kunne være med og kjempe i toppen av et EM også. Så det var veldig kult, og veldig kult å kjenne at ting fortsatt sitter etter en liten pause også. Mm. Ja, man må vel kunne si at de plasseringene som dere hadde, altså 4. og 7. plass i de regattaene, er jo helt topp, det er en så stor klasse, så dere har ikke mistet så veldig mye energi og fighting spirit etter OL? Nei, altså det er jo... Som Herman også sa, så kjenner man jo absolutt på at det er godt med en pause, og det er veldig godt på hodet spesielt. Jeg tror ikke man blir noe dårligere seilere av den pausen vi har nå. Men ja, fighting spiriten ligger tett oppunder overflaten når man først setter seg i båten igjen. Så kjenner man veldig på at den forsvinner ikke, selv om man har litt pause. Mm. Dere er altså da helt på topp av verdensrankingen, men der er dere ganske alene som norske seilere. Dere har ikke noe særlig følge av norske konkurrenter. Hva sier det om det som er nødvendig for dere i fremtiden? Jeg vet at forbundet har vel tanker om at det skal bli litt bredere muligheter for å møte andre seilere. Og at dere skal, eller kan du si rekrutteringslagen, da skal kunne få seile mot dere. Men hva er det som blir den mest hensiktsmessige og mest effektive trening for dere fremover? Skal jeg ta den? Jeg kan starte, ja. Jo, det er jo selvfølgelig veldig viktig å få med de unge. Det er jo at man ønsker at det skal være, at man ønsker seilingen i Norge alt vel, og da er det jo kjedelig hvis man på en måte etterlater seg litt vakuum etter seg når man selv legger opp. Men samtidig så blir det jo da en avveining med hva som blir aller best forberedelser mot neste OL. Men jeg ser vel for meg en kombinasjon med å trene litt med de unge, og så samtidig prøve å få de med så mye som, og så samtidig gjøre litt samarbeid fortsatt med den internasjonale treningsgruppen jeg har jobbet med, og så se hvordan det lar seg kombinere. Og tyskerne også nå, for jeg hadde noen møter med Philipp Buhl nå i Barcelona, og han også nevnte at de hadde noen unge tyskere som de gjerne også på en måte ville ha med. Så det kommer helt sikkert å bli muligheter der for å ha med noen av de yngre. Det er jo litt begrenset, man kan ikke ta med alle i hele Norge, men
men i hvert fall at det blir noen muligheter der, burde det helt klart bli. Men så er det igjen en avveining for de unge, hva som er best for deres utvikling også. For det er ganske hardt kjør hvis man bare seiler mot, sånn sett, i den internasjonale treningsgruppen jeg har, da, så har vi vært 3-4 topp 10 VM, og for de unge å gå rett ut der og skulle kjøre seile mot oss absolutt hele tiden, så er det ganske lett å miste troen på sin egen seiling, og at man ikke hele tiden, at man ikke føler at man kan si, får testet ut ting og får jobbet ordentlig dybden med ting. Så på en måte avveien der, de må nok ha litt av begge deler, at de har kjører noe trening for seg selv, og så noe trening med meg og med den internasjonale gruppen. Det er i hvert fall det jeg ville tenkt som er beste for utviklingen. Dere hadde en veldig vellykket samling på Hvasser i sommer, ikke så veldig lenge før OL. Er det en god måte å gjøre på? Ja, sånn som samling på Hvasser var, det ble i fjor sommer, men ja, i samling på Hvasser var sånn som tyskerne var veldig fornøyd med det, og det er jo en fin måte å få med de unge, men jeg tviler på at jeg klarer å få, vi kommer til å måtte gjøre mye trening, for eksempel i Marseille fremover nå, og for å begynne å forberede seg på OL-banen. Så jeg kan nok ikke bare ligge på Hvasser heller. Så det blir nok... De unge må nok nedover i Europa også, hvis de skal være med. Mm. Hva sier du, Line? Nei, jeg er veldig enig i det Herman sier. Og det er jo utrolig viktig at nå som vi har klart å opparbeide oss så mye kunnskap over såpass mange år som vi har holdt på etter hvert, så er det utrolig viktig at vi ikke går ut av klassen før vi har fått videreført noe av det. Vi tjente jo veldig stort på at vi hadde eldre radial- og standardseilere da vi kom inn, og lærte veldig, veldig mye av dem. Så jeg er helt enig at det er utrolig viktig for å holde seilingen i Norge gående videre, så er den erfaringsoverføringen et utrolig stort hjelpemiddel for alle som kommer oppover. Så jeg også ser for meg noe av det samme, at nå er det enda neste jentene som kommer er vel enda et hakk yngre enn de neste gutta som kommer, tror jeg. Men jeg har fortsatt veldig lyst til å få trent litt med dem. Håper at de får et lag som kan ligge i Europa, ikke så veldig langt unna, eller eventuelt samme stedene som vi er, så man kan kombinere det og ha noen samlinger med, noen uten. Ja, men absolutt så har jeg veldig lyst til å gjøre det mulig å trene sammen. Nå har Herman trent sammen med tyskerne, men hvem er det du trener mest med av utlendinger? Akkurat nå så har jeg begynt et nytt treningssamarbeid med Monica fra Finland. Hun er veldig god i litvind, og jeg er god i myvind, så vi skal utfylle hverandre der. Og så ser vi på mulighetene for å samarbeide med blant annet Emma Plaschert fra Belgia. Ganske fast, og noen andre nasjoner som Danmark, Irland, litt forskjellig sånt, for litt mer race-trening når det nærmer seg regattaer, eller når vi vil ha litt flere båter på linje. For du har også delt en del sammen med Anne-Marie Rindom, har du ikke det? Jo, vi delte jo trener og alt i to år, i 2018 og 2019. Og så løste det seg opp på grunn av at Piotr, treneren hennes, og da min trener, ikke ville ha to seilere i OL. Og han var jo ansatt på danskene. Så da avsluttet det. Men vi er jo fortsatt veldig gode venner, og håper at vi får trent litt mer sammen fremover, om ikke med Marie. Jeg er ikke helt sikker om hun fortsetter eller ikke, men i hvert fall resten av laget. Ja, altså dere var jo veldig nær helt topplasseringer i OL. Herman fikk medalje, og du lå veldig godt an en god stund, og kom litt utenfor medaljerekken. Men hva skal til nå for at dere skal ta det lille ekstra skrittet til å bli på topp i 2024? Jeg spør deg først, Line. Ja, det er jo i hvert fall blant radialene, så var det jo alle som var på pallen har vært i minst to OL før. Så det kan jo tilsi at erfaring lønner seg. Så både det å
har vært i et OL før, tror jeg vil gjøre en stor forskjell til neste OL. Men også å bli vant til det å skulle være en av toppseilerne, på en måte. Å være vant til å komme, eller å vende seg til tanken med å komme til regattaer og sette en forventning til seg selv om at man skal være med helt i toppen og kjempe, og ikke ta det litt som en overraskelse på en måte hver gang man er det, men mer kanskje litt en skuffelse hvis man ikke er det, og tørre å gå for de topplasseringene hele tiden. Selvfølgelig ikke i hvert race, men totalt tror jeg nok det er en av mine største utfordringer fremover. Og nå ligger jeg jo på toppen av verdensrankingen, så det er jo, jeg må jo klare å tørre å stole på at det er en grunn til at jeg er der også. Så det, og så absolutt forbedre lettvindsteknikken min en del. Så det er også litt av grunnen til at jeg nå samarbeider med Monica da. Og du, Herman? Ja, nå var det veldig mye seiling og ble veldig mye trening frem mot det OL-et her, og jeg kjente jo hele tiden at det ble en del forbedringer frem mot, eller at på en måte teknikken og alt sånt satt godt i Tokyo. Så fremover nå så blir det jo på en måte, ja, mye av det tekniske og så videre er jo satt, så jeg tror det blir veldig viktig å på en måte få ordentlig kvalitet i alt den, all den treningen jeg gjør, for nå blir det på en måte små detaljer som kommer til å bli det viktige å finjustere for å virkelig nå, for å på en måte, ja, å ta det, de siste to stegene opp, så er det små detaljer, men det er samtidig, det tar tid å jobbe med. Så jeg tror det å på en måte være, ja, ordentlig fokusert på detaljer, tror jeg kommer til å være veldig viktig i neste kampanjen. Men du er vel i for seg ganske like god i lite som i mye vind, eller er det som Line at du er best når du blåser? Ja, nei, jeg har egentlig ikke noe spesiell preferanse. Noen ganger gjør jeg det bra i mye vind, og noen ganger gjør jeg det bra lite vind og omvendt. Det er ikke noe sånn veldig preferanse, nei. Blir det mye trening i Marseille? Ja, det kommer til å bli mye trening. Det er litt sånn, det er litt vanskelig med plass på seilforening og så videre der. Men det er NSF på å prøve å ordne nå. Men de her franskmennene har gjort det litt vanskelig for alle andre å få mulighet til å trene der. Fordi de har prøvd å stenge ned alle andre klubber, sånn at kun franskmenn får mulighet til å trene på banen. Så det er for å virkelig få hjemmefordelen maksimalt. Så det er litt vanskelig, men vi prøver å få plass da. Det er blitt noen andre klubber som har åpnet litt, og det har blitt, men OL-klubben tror jeg ikke, det er hvor den klubben vi kommer til å være på under OL, der tror jeg ingen andre enn franskmennene får lov til å trene ut fra. Så godt som. Nei. Jeg vil jo tro at det er veldig mange som vil trene så mye som mulig i Frankrike frem til OL, og da får man i hvert fall en god sjanse til å trene mot de andre beste seilerne. Ja, vi er vel tilsomt nær slutten av sesongen. Blir det noe seiling nå før på nyåret? Nei, ikke for min del. Nå er det full eksamensperiode i Trondheim med fullt semester for å komme litt videre i studiene. Så nå er det bare fysisk trening frem til jul. Og etter jul da? Etter jul så starter det, da blir det typ en 80% sesong frem til juni, og så er det full rull igjen, ja, derfra. Og det tåler du uten at du går så veldig mye utover formen og selv? Ja, jeg tror min fysiske form har gått av det, og prøve å utvikle litt andre egenskaper, bli litt bedre, bli litt hurtigere, bli litt smidigere, sånne type ting. Og så tror jeg også hodet har veldig godt av å fokusere på litt annet. Og virkelig kjenne litt på sulten for å ha lyst til å trene så mye som kreves igjen. For det, med et års utsettelse også, så ble det jo to siste år mot OL på en måte. Og det spiste ganske godt på motivasjonen. Så det er veldig godt nå å få virkelig ladet opp batteriene og kjenne at man har skikkelig lyst til å begynne igjen før det kommer på for fullt. Kommer du til å seile litt på andre båter for å få impulser utover det du får i Elka? Ja, det vil jeg tro. Det kommer jeg til å prøve på. Det er jo noen forskjellige seillag her i Trondheim som jeg kommer til å prøve å seile litt med. Så har vi jo begge vært og seilt i de her SSL-båtene.
Så hvis det blir noe mer av, så kommer vi vel til å prøve å være med på det. Men absolutt ta alle muligheter jeg får i andre båter for å utvide horisonten litt. Hvordan er det med deg, Herman? Du er også i en utdannelsesprosess hvor du holder på med det parallelt. Hvordan klarer du det frem til sommeren? Ja, det blir nok en del mindre seiling også frem mot sommeren, tror jeg. Så, eller sånn som planen ser ut nå, så blir det, så blir det mindre seiling på våren også. Og så begynner jeg fra juni, begynner jeg fullt på. Men da er det fortsatt litt over 2 år til neste OL, og det tror jeg skal holde fint. Sånn sett er det kanskje en fordel at det er bare 3 år til neste OL, at liksom satsingen, eller målet, er ikke så uendelig langt inn i fremtiden? Nei, jeg tror det passer fint. Jeg får jo 2 OL når jeg er ganske tett på, når jeg er i fin alder. Jeg er vel 30 under neste OL, så jeg tror det passer fint, ja. Ja, da har du begge 2 OL bak dere, eller i hvert fall, ja, det er 1 OL bak dere nå, så blir det deres annet OL. Vi må jo regne med at det er dere som skal representere oss i 2024, men det er kanskje bra. 1 OL og full gass. Ja, tror det blir fint. Ja, det er morsomt å følge dere, og dette med ranking, verdensranking, er jo selvfølgelig veldig gjevt å være på toppen der. Det har vi ikke hatt noe nummer på lang tid. Så det er fint, og at vi da har nummer 1 og 2 på listen, det sier jo litt om det arbeidet som gjøres i Norge, og hva dere har klart å få til i den tiden. Så det er et godt utgangspunkt. Absolutt. Veldig godt utgangspunkt. Det er veldig gøy. Det er litt tidlig å si god jul, men jeg sier i hvert fall takk for praten og lykke til videre. Takk. I like måte.